Hei. Vi skal vise dere en salgssamtale, men noe typisk salgssamtale er det ikke. I denne samtalen vil vi legge all vekt på hvordan jeg som selger bruker spørsmål til å avklare kundens behov. Jeg kommer til å gjøre det mye grundigere enn hva jeg vanligvis ville ha gjort det. De fleste kunder har jo tross alt en oppfatning av hva mobil de ønsker før de går inn i butikken. Hei. Hei. Hva kan jeg hjelpe deg med? Jeg tenkte jeg skulle ha meg en ny mobiltelefon. Da tror jeg kan hjelpe deg. Hva slags telefon er du ute etter? Jeg vet ikke egentlig. For å være ærlig så kan jeg ingenting om mobiltelefoner. Jeg kan ingenting om merker og sånn. Men jeg har en gammel Nokia nå, da jeg tenkte bare det var på tide å få seg inn i. Ok. Da skal jeg stille deg noen spørsmål så vi kan komme frem til hva mobil du trenger. Hva bruker du telefonen din til i dag? Ringer, sender melding, og så hører jeg litt på musikk også. Jeg trenger kanskje en ny iPod snart også. Internett da? Er du på Facebook? Ja, selvfølgelig. Og så bruker jeg YouTube en del. Ok, YouTube, ja. Så du ser mye på video? Ja, det blir jo en del, men det er jo mest musikk. Kanskje en eller annen TV-serie? Ja, det kan jo hende, men det er jo i så fall fra PC-en. Spiller du spill? Liker du det? Er det noe du kunne tenke deg å bruke telefonen til? Ja, jeg spiller ikke så masse, for det er ikke så mange spill på den telefonen jeg har nå. Hva hvis du hadde flere gode spill å velge mellom da? Ja, kanskje. Jeg har blitt lei av Snake, så jeg spiller jo litt innimellom. Hva tror du at du vil bruke telefonen din til mest? Før i dag ville jeg nok svart ringe og sende melding, men jeg vet ikke lenger. Jeg gjør masse på Facebook, og jeg hører jo masse på musikk også. Tror du bruker Facebook mer enn hva du bruker telefonen til å ringe? Jeg gjør jo det nå, men det er jo fra PC-en. Hvordan pleier du å høre på musikk? Jeg bruker iPod-en min. Jeg hører på musikk når jeg går rundt og venter på forskjellige. Egentlig alltid når jeg ikke er med venner og chiller. Og så bruker jeg YouTube en del. Men da bruker du PC? Ja, jeg må jo det. Hva slags PC du har? Jeg har en laptop som jeg driver og tar med meg overalt, men den funker jo bra da. Bruker du Windows? Ja. Hvis jeg skal oppsummere, så virker det som om at du kommer til å bruke telefonen din mer på nett og til å høre på musikk enn du kommer til å bruke den til å ringe med. Samtidig så høres det ut som at du bruker PC-en såpass mye, så det kunne være bra å finne en telefon som gir deg muligheten til å gjøre de tingene som du gjør på PC-en nå. Da trenger du en mobil med stor skjerm. Ja, det hadde jo vært kult. Da skal jeg vise deg, siden du vant med Nokia og Windows, så er her den siste Nokia-telefonen med Windows. Jeg skal også vise deg her en Samsung, som er den som selger best per i dag. Det er også en telefon som mange mener er den beste. Og reklamasjonsrett. Det er ikke ofte jeg blir spurt om så mye når jeg kommer inn i en butikk. Egentlig vil jeg bare finne hva jeg skal ha og komme meg ut. Men det var egentlig litt greit å få vite litt om hva jeg egentlig trenger. Så nå hvis jeg kjøper en telefon, så er jeg i hvert fall sikker på at jeg har tatt riktig valg.